Velkommen til dette kurset om pengespillsproblematikk. Kurset er for deg som jobber med mennesker, har ansvar og medvirker til et godt helse-, miljø- og sikkerhetsarbeid i virksomheten. Jeg heter Ine Veum, og dette er min kollega Jarle Vangen. Vi er begge seniorrådgivere ved Akan Kompetansesenter med ansvar for spillproblematikk. I dette kurset samarbeider vi med Lars Petter Degnepoll, rådgiver, lotteri- og stiftelsestilsynet, og Magnus Eidem, spesialrådgiver ved Kompetansesenter Rus Region Øst. Sammen skal vi gi deg økt forståelse for hva pengespillproblematikk er sett i et arbeidslivsperspektiv. Akan Kompetansesenter mottar jevnlig henvendelser fra ledere og ulike roller i arbeidslivet som søker kunnskap om spillproblematikk og om hvordan hjelpe ansatte med problemer. Det er nyttig for deg å kjenne til hva pengespillproblematikk handler om, slik at temaet inngår i deres øvrige Akan-arbeid. Det vil være et viktig bidrag til et trygt og ivaretagende arbeidsmiljø. Etter å ha gjennomført dette kurset skal du forstå hva pengespillproblematikken er og hvordan du kan medvirke til å forebygge og håndtere pengespillproblematikk i egen virksomhet. Som du vil oppleve under kurset, tar hver og en av oss ansvar for ulike deler. Kurset består av 16 videoer, total tidsbruk ca. 60 minutter. Du kan velge å ta en og en video eller ta hele kurset på en gang. I etterkant av hver video anbefaler vi at du diskuterer og reflekterer med dine kollegaer, og at dere utfordrer hverandre til å teste verktøyene vi presenterer, samt bruker de i arbeidshverdagen. Innledningsvis belyser vi pengespillproblematikken sett i et samfunnsperspektiv, litt om bakgrunn og rammer for norsk pengespillpolitikk. Deretter gir vi anbefalinger til hvordan forebygge og håndtere spillproblematikk på egen arbeidsplass, i tråd med den kunnskapsbaserte AKA-modellen. Til slutt gir vi deg innblikk i hvordan man forstår denne type avhengighet, og hvordan man i behandling møter og hjelper mennesker med en pengespillidelse. Da håper jeg du er klar, for nå setter vi i gang. Lars Petter Degnepoll begynner med å snakke om fenomenet pengespill. Hva er egentlig pengespill?